Stavanger, the most beautiful city. I Stavanger er det varslet sol i dag, men det ser noe temmelig grått ut foreløpig da. For å håpe at den solen kommer, Stavanger trenger virkelig sol. Men om det kommer sol i dag, så skal det jo ikke vare, da kommer jo regnen igjen i morgen. Nei, vi får håpe at alle får en god dag i Stavanger i dag i det minste. Og at det virkelig slår til dette her solbildet her. Ha en riktig, riktig god mandag. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap, folk! Nå begynner det stige her oppe! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut, du ikke lov, vær sin det! Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.